Tucci, velkommen til oss. Takk. Først så lagde du videoen Father og ble sparket fra NRK. Mm. Så laget du videoen Say Yeah, og den ble bannlyst på YouTube, i hvert fall en periode. Er det nødvendig å skrike så høyt? Ja, er det nødvendig å provosere, er det mange som spør. Ja. Og det er jo ikke provokasjon for provokasjonens skyld. For meg så er musikken min og kunsten, altså både video og musikk, og den dynamikken som det jeg lager, det er et medium for meg. For å få folk til å reflektere, for å ta opp temaer som jeg synes er viktige å ta opp i samfunnet, for å få folk til å se hvor, hva faktiske situasjoner er, hvilken holdning som finnes rundt dem, og ikke minst hvilken holdning som finnes i dem selv. Hvorfor valgte du å gjøre dette så voldsomt? Det var mange, for jeg har alltid vært åpent homofil. Altså, jeg skiller mellom hva som er i media og hva som er privat. Og for meg så var det en privatsak. Jeg sa, hvorfor skal jeg dele hvem jeg, altså, hva jeg gjør i senga mi? Det er helt privat. Men så var det en som gjorde et veldig stort inntrykk. Og det var en kar som jobbet for en krisetelefon for homofile. Der det var mange suicidale som hadde ringt inn med da, minoritetsbakgrunn, enten etnisk minoritet eller religiøs minoritet. Og da hadde skjønt da, at jeg har den legningen jeg har, og brukt meg som et eksempel og motivasjon for at kan han greie, så kan jeg greie. Mm. Og det satte et ganske dypt spor i meg. Da tenkte jeg at det her er en gruppe jeg burde stå opp for. Hvordan har liksom familien din reagert på hvordan du har gjort dette her? De ble litt oppgitte, og de skjønte ikke hvorfor skal du gjøre det her? Hvorfor må du bruke disse elementene? Men det snudde ganske fort når plutselig disse meningene og disse konservative holdninger kom mot oss, så var det de som sto i frontlinjen og kjempet. Og det var veldig rørende. Mm. Hele familien var like støttende? Mestparten av familien min. Faren min er av den eldre generasjonen. Mm. Han nærmer seg 80, og jeg skjønner at det med homofili kan være når man er liksom oppvokst i Iran, som er et muslimsk konservativt land, eller store deler av oppveksten, så I don't blame him. Vil det si at du har et dårlig forhold til faren din, eller tror du det er noe som kan repareres? Jeg elsker han, og jeg vet at han elsker meg, men kontakten vår har dessverre blitt mindre. Mm. Jeg sa nettopp det der med at når man også trekker med seg noen andre når man gjør en sånn ting. Du har fått deg kjæreste. Hvordan reagerer han? Ja, hvilken holdning kjæresten min har, det blir igjen litt for privat, så det holder jeg utenfor medialyset. Mm. Tusen takk for at du kom, og lykke til. Tusen takk.